그렇게 바뀌었구나. 잠시만 기다려 주십시오. 후행항으로 기우평양 판단보드입니다. 왔다. 여기를 바로 바뀌는 건. 잠시만 기다려 주십시오. 후행항으로 기우평양 판단보드입니다. 그래서 또 날이 드레스 오스필레 색소폰. 와우. 세상 시바에. 아, 이건 호텔에 놓은 손? 소헬 프라 파이킨. 이 돈은 아주 스코바링 벨레 인터나셔널 옴브로드 하이 이 솔. 자, 와서 이 옴브로드. 저도 피네 폭라 망년 옵션을 세트. 자, 옴브로드 하이 폭셈플 하이 아르 벨레 브리티스 롯. 자, 벨레 손 투표 게스트 후세레 호스텔. 자, 하베 케니아 캠보 커피. 와우, 켄야 지금. Det ser så tomt ut her. Det ikke noen mennesker. Derfor jeg synes det så rart å gå i Asia på en vei hvor du hører ingenting. Ok, det en person der, men det nesten ikke noen her. Det så rart. Street of Dream. Ikke vann. Hva kalles det? En gate på Drømgata da. Da har du satt opp ganske høyt nivå. Det er noen som tar bildet her. Det er ikke helt koblet på bakken over enda. Så jeg går fortsatt nedover. Så det er rett ned. Nå går jeg rett ned egentlig, ganske, ikke så veldig bratt, men ganske stor helling egentlig, 45 grader. Nå ser vi nærmest sentrum her, jeg er snart på bakkenivå tror jeg. Det var en Methodist Church. Alle den. Litt av kontrasse. Alt også stille der oppe. To sekunder senere så er det... Da har vi sentrumsområdet her, tror jeg. Det er så... Hipster... Hipster... Området. Alle kler seg fancy ut, men ser også en del utledninger. Wow, se her. Så å si det, Tobas. Ikke verst. Dette her skal være liksom... turistområdet. La oss gå inn og sjekke litt. Åh, det lukter godt her. Thank you.
Johnny Dumpling. Her står det kø for å spise dumpling. Sultan kebab. Prisene her er ganske høye. Så jeg fortsetter å gå langs disse gatene her i Itaewon. Dette er en sidegate som ikke er veldig mange mennesker, men det er en del restauranter. Det er en kinesisk restaurant her. No problem all, italien restaurant. Det som er kmikken med denne bydelen, eller dette distriktet her, og det føles som at det er et ganske liksom internasjonalt sted, og det skal prøve å være liksom kul. Jeg vet ikke, men jeg får inntrykk i hvert fall at det er veldig annerledes enn andre steder. Ikke sant? Vi har sett for eksempel i byen og de andre områdene, og spesielt også i området der jeg bor, det er masse folk, og det er et stort trøkk. Her er litt mer liksom et sånn kul område, og jeg tror også ganske det er mange rikinger som bor her, og du ser, du merker på prisene, du merker på området, på butikkene. Det er også han Momo. Så jeg gikk den veien der i sted. Nå går jeg opp tilbake til hovedveien oppe. Det her er slutten av hovedveien, så jeg tror jeg har fått sett nok av Itaewon. Så nå tar jeg T-banen tilbake til der jeg bor. Jeg må si at det er et interessant sted, med en helt annen type følelse, annen type vibe. Det er utledningen her, masse K-pop-restauranter, eller shopper. Og her er vietnamesisk. Det er ingen som tar Win. Og det er Pho. Det er ganske dyrt, fordi det er jo selvfølgelig en turistområde, så det skulle bare mangle. Men det er interessant å gå. Det er interessant å gå fra parken og ned hit. Og ja. Hold opp på å kjøre bil. Så T-banen er rett ned der. Line 6, jeg skal ta den siden der, og jeg skal stoppe ved Hapyeong og kan gå derfra til der jeg bor. Eller bytte til Line 2. Det er sånn helt ok pris, men 6500 er ganske dyrt egentlig, så la oss prøve dette her da, se hvordan det er.
Ikke menyen her. Ok. Sjømat, jeg tror det ikke stekt eller kokt. Det tok cirka 2 minutter, så fikk jeg mat med en gang. Jeg tror de har det klart. Det masse mat. Prøv å lete hvor er risen. Så risen her. Så har jeg litt kimchi. Salat. Jeg liker at det litt grønnsak. Dette her teriyaki chicken. Jeg har aldri spist det, tror jeg. Jeg vet ikke hva for noe. Ser som gulrøtter. Og så litt sånn egg. Med salat. Dette seaweed. Et eller annet, jeg vet ikke. Dette her er hva? Det ser ut som det suppe. Det er suppe. Kyllingen er veldig god. Ja. Pen riktig kylling. Det var god mat, men det kom totalt på $9. $9, det er nesten 80 kroner. Det er 72 kroner. Noe som er... Jeg må si noe av det dyreste jeg har spist her i Asien. Men det var veldig god mat. Jeg tror jeg kom til å spise bare 7-11 eller et eller annet billig mat fremover. Fordi hvis jeg fortsetter å spise sånn hver dag, da blir jeg fort tom for penger. Jeg har fortsatt en lang tur til Japan, så jeg må bare spare penger. Men god mat. Nå er jeg mett. Jeg må si at jeg bor ved en ganske... aktiv strøk med masse ungdommer. Men det er på tide å komme hjem. Jeg er veldig sliten på beina, og jeg har fått en knagsår inne der, sånn, så det gjør litt vondt å gå. Men det var en veldig interessant dag. Jeg har fått sett parken, kladd opp til Seoul-tårnet, sett Itaewon, ja, og spist ute første gang her i Korea. Så for da ble det en god del, men på tide å komme tilbake igjen, slappe av, og jeg tror jeg skal spise litt frukt, og så ta en dusj og bare legge meg, for jeg fikk ikke så mye i natt, så jeg er litt sånn småtrøtt, og så sliten i tillegg. Så takk for at jeg så på vloggen i dag, jeg håper dere fikk inntrykk av tårnet, og tårnet synes jeg var veldig, veldig interessant, så hvis dere er i Seoul, absolutt må ses. Så takk for at jeg så på vloggen i dag, og vi ses i neste vlogg.